Hytta. Vi har bygd en hytte i skogen. 3 rom med dobbeltvegger. Tak til å tåle en voksen elefant. Plankene hentet jeg i containeren. Nå gjenstår bare vinduer, dører, tjærepapp til taket, og at sønnen skjønner at hytta er hans. Han tror den har noe med oss å gjøre. Du sier alt kommer an på dagene, hvor fylt de er av natt. Mørke, hvor tynt vi sprer det. Selv på de klare dagene finner vi ikke hverandre. Jeg vil gripe hånda di, men den er bare vann. Det viktige og uviktige barker sammen. Jeg vil kysse mørket ut av ansiktet ditt. Dypere, sier du. Det sitter dypere. Jeg diskuterte mye dikt med Cecilie, som jo har gjort furore i denne karrieren, og vakt oppmerksomhet på Dagbladets diktkammer in the first place. Og hun sitter på sin veranda i en ende av Oslo, jeg på en annen, og vi har diktet oss gjennom mange netter og vært i kontakt med hverandre i 3 år, og diskutert dikt til alle deres tider. Til glede for noen og til frustrasjon for andre. Men på et eller annet tidspunkt så tenkte jeg at Cecilie har vært veldig viktig. Kanskje ikke for hvert enkelt dikt av mine, men for at å ha noe å snakke med om dikt hele tiden, uten at det noen gang egentlig er kjedelig, for det er virkelig spennende, synes vi. Så jeg skrev et dikt til Cecilie som heter «Blomstring i mørklagte hus», men det ble jeg aldri fornøyd med. Forlagene har sine nåler, og jeg har mitt eget, så det forsvant. Men dette diktet, eller et annet dikt, som i utgangspunktet var det mitt dikt til Cecilie, og så ble det noe annet. Det finnes tross alt ord. Jeg begynte på en roman om ryggen din. 7 kapitler om å rette den opp. Et om et rekkverk av hender som støtter deg inn i søvnen. Før en av oss hensynsfullt stille haler slutten ut av hjertet. Det er ikke så lett å være samboer til en mann som synes dikting er viktigere enn alt. Så det er sånn, skal du skifte bleier nå, eller skal du slutte å drømme om denne dobbelte Nobelprisen i litteratur, eller kan du kanskje skifte bleier på Jakob? Det var en ting jeg husker. Men hun setter da veldig stor pris på dette, jeg holder på med, men det er jo klart at det har av og til sine kostnader. Poesiklinikken. Er du sikker på om du vet hva du gjør når du stapper kjeften full av Pringles for ikke snakke meg i senk? Når jeg vil dra blikket inn i hodet, skruplene ut av hjertet, 3 koner, 7 sønner og 30 års galskap ned i dass, før du tar nok en munnfull snop for ikke å fucke opp det jeg har fucka på plass. Vei. Alt blir tydeligere når du er borte. Åpningen i skogen og lyden av regnet. Bølgene som slår opp fra steinene i elva. Hvor idiotisk lykkelig du var da du gikk. Som om du hadde funnet en vei ut av
påstanden. Skal jeg avslutte denne delen med et spørsmålsdikt som passer til hele uka. Dikt kommer ut av så mye rart. Dette kom faktisk ut av 8 Days a Week med Beatles. Sånn er det. 8 days a week, I love you. Og det er den sangen som begynte det. Jeg vil bare tenke å skrive dikt om uker. Det er ingen uker jeg liker, men dette var en uke i hvert fall, så var det en diktuke som finnes her. Spørsmål. Vi snakker med hverandre om å bli alene. Det kan være mandag og angsten for å dø. Kanskje vil den gjøre oss gale. Vi husker et håndtrykk som grodde inn i armene. Det kan være tirsdag og at noe gnager. Kanskje vil det fortære oss. Du stryker hånda over noe usynlig. Det kan være onsdag og lengsel etter nærhet. Kanskje er det du som er borte. Vi reiser vekk. Det kan være torsdag og valgets kvaler. Kanskje vil de rive oss fra hverandre. Det trenger ikke være en ulykke om alt er over. Det kan være fredag, og at Gud velsigner oss. Kanskje er det bare et spørsmål om tro. Mormor hadde god kontakt med Gud. Før bestefar døde, så hadde hun ordnet med et nydelig rom i himmelen. Med hekla duk på bord og hjemmebakt brød i skuffen. Og etter at han hadde sovnet stille inn, fikk hun hjelp til å bære opp den gamle malerstigen på taket. Så det ble en smal sak å hente bestefar hjem. Så i den nye boka da, så har jeg mormor igjen. Derfor så forandrer litt på programmet nå, siden jeg fikk det spørsmålet. Så hun bodde da på syke aldershemmes på slutten der, og da sa familien at hun er senil og bare tuster og kjenner seg ikke igjen og sånn. Jeg opplevde jo ikke det da, så jeg gikk og besøkte henne alene på sykehjemmet og kom inn døra til der hun lå. Riktig nok veldig tynn, og det var ikke så mye ennå, men med en gang jeg lukket opp døra, så snudde hun seg, og så sa hun «Kjell Ivar». Så da så jeg at hun var her i verden enda, og den opplevelsen hadde jeg helt til hun døde da. Men man var enig om at hun var senil. Jeg var ikke enig. Nærmere jorda. Mormors hår det er litt dårlig lys faktisk. Mormors hår hvitt nå. Håndflatene tørre. Ansiktet skjelver mot noen dråper vann. Før en hard hoste jager svarte flekker fram i øynene. Får kroppen til å gro nærmere jorda. Tyngden av ingenting til å veie mer enn før. Så hva er døden, annet enn at hun som holdt hus i deg, har dratt på visning i et annet. Så har jeg en nabo, han heter Tore. Han skriver dikt om, han vet jo ikke det, men jeg skriver dikt om det. Og han ikke så rar som jeg får han til å virke. Han mye snillere enn folk tror.
og han har overhodet ikke noen fobier mot dikt. Men han litt han skruas. Så han vil gjerne holde orden overalt. Og så det sånn at naboen savner å se oss glade. Han snek seg inn på tomta vår i natt. Kappa toppene av tujahekken. Han ville vi skulle se havet når vi våkna. Det Tore da. Da sa jeg hva du driver med. Går inn på natta og han gjorde ikke det, men han kunne kanskje gjort det. Så siden jeg på bølgen med Tore da, så har jeg et dikt til om han. En grei mann altså, men han politisk så blå at han nesten var en rasist. Så han må få litt. Skal vi se. Labyrinter. Dikt bare spindelvev, og labyrinter det ikke, spør naboen med en påståelighet i stemmen. Og gale Mathias, tilfører han. Jo da, sier jeg, det det jeg driver med. Så i nærheten av Skaugum så det et vann som heter Semsvannet. Der går jeg en del tur med kone og barn og sykler rundt her. Dype fall, snublende forstand. Det skjer i skogen nær Skaugum. Det dype fallet fossen fra fjellet som forsvinner under jorda før den et eller annet sted kommer ut i Semsvannet. Den snublende forstanden kan ha å gjøre med at jeg satt på trappa utenfor Tveiter gård med 3 spørsmål jeg måtte stille. Kan en foss slå hjul? Kan en svaleflokk trekke skyene fra hverandre? Kan jeg slå meg selv ned i grava når jeg dør, hvis jeg har en stokk i hånda? Det var bare dette. Etterpå gikk jeg til kirka i Asker, satte meg på tårnet med en flammende værhane mellom lårene. Hørt om Hans Snowden, så har vi hørt om Obama, og så har vi hørt om Syria. Jeg veldig opptatt av utenrikspolitikk, så av og til, i hvert fall den sommeren, synes jeg det ble mye forskjellig, som fikk meg til å kanskje tenke annerledes om noe. Og noen. Så går sommeren. Et slakterforkle veier foran sola. En hjertestarter står i utstillingsvinduet. En kropp i en popsang mangler ene beinet. En landsby blir til minne om en landsby. Statskanalen viser en dokumentar om liljer. Bondekona planter en link til Gud. Dattera vasker en tallerken med tårer. En hacker har kledd av Yes We Can. En varsler auksjonerer bort sannheten. En surrealist står helt stille. Det skjedde i de netter at noe forgreina seg utover, og jeg tror det var sjelens fingre. Noen lyste en omsorg over oss. Det kan ha vært Gud. Men ingen snakket om det, eller om det luftige streifet av ingenting. I den rødskimrende lavabyen, og all den støtvise pust som i noens fødsel og andres død. Noen rev seg løs og løfta seg mot noe større. Andre tilba sine egne hjerter.
Jeg husker en krum bondekone som solgte hellige oljer fra bronsekrukker og samlet på vulkansk aske, gråte over mangelen på lys. Og en soldat lovet å bry seg om henne om et øyeblikk. Og det er ikke så mye mer å si enn at noe jeg ikke forstår fant sin egen vei ut av noe annet jeg skulle fortelle i et slags Pompeii noen døgn etter.